Ja, skunt. Hotel Transylvania 3. Monsterferie. Must have been garlic in the guacamole. Isn't that deadly for you? Was that you? By the way, jeg så filmen med engelsk tale. Filmen handler om at Count Dracula, han er trøtt og sliten og føler seg litt ensom. Og familien finner ut at nå skal de ta seg en tur på ferie! Juhu! Director Genndy Tartakovsky, han er kjent for å ha lagt selvsagt disse her Hotel Transylvania-franchisen, men han har også vært director på Star Wars Clone Wars, Powerpuff-jentene, Samurai Jack, Dexter's Laboratorium og masse cartoonish stuff. Noen av stemmene i filmen har komikeren Adam Sandler. No, I want to meet someone. Noen har kanskje sett han i tillegg i The Waterboy, The Wedding Singer, Big Daddy, Happy Gilmore og mange flere komedier. Han har litt lågere hitstreak i det siste. Andy Samberg er med, kjent fra Saturday Night Live. Selena Gomez, sangstjerne. Kevin James, det er jo kongen av Queens. Fran Drescher, det er jo da det drekker, I don't know. Men det er jo The Nanny. Det er ikke sånn, dette. Okay, questions, kids. Drill me. Okay, friend, the category is potpourri. Things that smell good. Things you put in a dish. No, friend, that's the pyramid. What is Egypt? Friend, you're running out of time. I'll solve the puzzle. Og så har du selveste Steve Buscemi. Det er jo mannen i Armageddon som sitter, no nukes, no nukes. Hey, sharp. No nukes, no nukes, no nukes. You got any more bullets in that gun shop? Og ikke minst har du han i Boardwalk Empire. Du har han i Desperado, som mannen som kommer og forteller om det fyren med guitar case full of guns. Started pulling guns and knives and what have you, starting some shit. I was a stranger. He bolts out of the bar stool like you wouldn't believe. He grabs his case and he dives right in the middle of the room with it. Just dives right in. Now, I don't know what he does on that floor, but he's up in two shakes, his suitcase is wide open, and he's pulled God knows what out of it, but it's the biggest hand cannon I've ever fucking seen. Molly Shannon, kjent fra Will and Grace. Sometimes when I get nervous, I stick my fingers under my arms, and I smell them like that. And that's really gross. It's gross. Yeah. David Spade, komikeren, kjent fra Tommy Boy og Saturday Night Live. Og ikke minst husker jeg han gått fra Blush, som gikk på 90s sitcom-TV, på TV 2 eller et eller annet. Det som jeg hadde med meg av forventninger av denne filmen her, var Medium Minus. Jeg har sett en, og den synes jeg var ganske morsomt, og hadde et par gode jokes som jeg lo litt av. Selv om jeg synes kanskje han mangler en level da, for å være helt oppe i Pixar-en. Overraskende lite gode jokes. Jeg tror jeg hadde 2 chuckles, 1 fnis, og ellers tom stirring ut i rommet. Jeg prøvde å observere andre som lo, og det var veldig høflig latter. Og den der joken hvor han sier bla bla bla, eller I don't say bla bla bla, den gjentok de 3 ganger i nummer 3. Eller fordi det er 3, når jeg sier 3 ganger så mange, så jeg en. For jeg en sa de den joken 1 gang, og det er den joken jeg husker best ifra han. Da sitter jeg og lurer på, dere har sett toen, om han sier bla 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 2 ganger i toen. Only one way, blah, blah, blah. But it's all blocked. We'll never make it in time. You should have left an hour earlier, blah, blah, blah. I do not say blah, blah, blah. Blah, blah, blah. I don't say blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. I am Count Jonathan! Blah, blah, blah! Are you kidding me? You definitely don't want to say blah, blah, blah in front of my father. I am Count Jonathan! Blah, blah, black sheep, have you any... You're not a vampire? Blah?
Visuelt så er filmen ok. Ikke så mye å sette fingeren på det. Kremlin Airlines, det var faktisk litt morsomt. Selv om jeg ikke lo så veldig, så var det litt festlig. Det var basically Kremlinsene som vi kjenner fra Kremlinsfilmerne. Såg det ut som de hadde kopiert. De drev sitt eget flyselskap, lavpris. Og der var det veldig spesiell service. Det var til tider litt morsomt. Kan det være inspirert av Ryanair? Så var det et annet poeng som de fikk frem som brukbart, som en positiv ting. Det var noen varulver som går rundt der, en herr og fru varulv. De har med seg, jeg tror det er ca. 50 000 unger, som henger over dem, over hele kroppen, alle veier. Og de går fysisk og drar disse med seg, og de som ikke henger over, de henger etter. Og dette er jo liksom all-inclusive cruise-ship de skal på, og da går de jo inn i sånn, ikke banseklubb, men sånn klubb for kids. Og da joker de jo med det at, hæ, skal dere ta ungerne og passe på dem? Gratis, med vilje. Ja, og det ble sånn brukbare ting som vi som er foreldre kjennes litt igjen i, at det kan være litt herlig å plassere de vekk litt, spesielt når det er 50 000. Så de slapp seg rimelig løst, de to herre og fru varulv, vet du. Don Skurk så ganske innbitt, det er Van Helsing himself. Han er, ja, du får se litt historikken i filmen da, hvordan han hater Dracula og prøvde å ta han i åravis og ikke få det til. Og nå er han så innbitt. Han ligger og lusker litt i skyggene her. Ok, konklusjonen blir, filmen mangler litt handling, han mangler snart, han mangler humor. Det blir veldig platt. Jeg hørte blant publikum at det var høflig latter i beste fall. Skremmende at det beste filmen faktisk hadde å by på var blæ, blæ, blæ. I don't say blæ, blæ, blæ. Som to filmer siden jeg så sist. Og jeg dør hvis den var også i toen, altså. Filmen når ikke opp når det er det eneste han har gående for seg, er å si det samme om igjen. Så dette blir godt under middels. Dette blir 4 av 10 fra Kenny P. Og det kan det ikke sies og være fornøyd med. Jeg krevde veldig lite av denne filmen, og jeg fikk enda mindre. Så han presterte og skuffet meg. Jeg hadde håpet på en 6-8-7. 4 er de kalle fakta. Dere som ser på, liker dere denne franchisen? Og hva er det beste Adam Sandler har gjort i nyere tid? Ellers, abonner folkens, veldig viktig for oss. Tommel opp, superviktig. Eller se på Instagram, Facebook og Twitter. Følg oss alle veier. Vi snakkes etter hvert. Hei da. Would you like to know more? Det beste flott-gjengen siden det er mye, mye større flott og karakterregister. Velkommen til Skål Filmer. Han er overvurdert av alle, for alle sier «Oi, jeg elsker Sopranos», men jeg...